Norge er et godt land å bo i for de fleste. Dessverre er det også et for godt land å bo i for en del kriminelle. Mange føler sterk utrygghet på grunn av en stadig bedre organisert og også råere form for kriminalitet, selv om de færreste opplever den heldigvis. Trygghet handler mye om følelser, og de er jo ikke alltid basert på faktisk forekomst eller risiko for å bli utsatt for det. Høyre er opptatt av at ikke vi underkjenner hverken det reelle kriminalitetsbildet eller den subjektive trygghetsfølelsen. For den avgjør jo i hvilken grad mange av oss føler at vi kan utfolde oss som vi vil, uten å risikere å bli utsatt for vold, trusler eller overgrep. Høyre har gjennom lengre tid etterlyst en langt bedre innsats for å koordinere innsatsen mot organisert kriminalitet. Vi har etterlyst en bredere tilnærming. Vi har pekt på at politiet, selv om politiet gjør en kjempejobb, ikke kan stå alene om å møte det. Vi kan ikke ha status quo som strategi. Og vi ser at i store deler av det kriminelle miljøer så etableres det, i hvert fall ser vi antydningen til det, skyggesamfunn på siden av demokratiet som lever etter egne regler som de setter over demokratiske spilleregler. Vi hører fra politiet at den organiserte kriminaliteten vokser seg inn i det legitime forretningslivet i Norge. Derfor fremmet Høyre gjennom dette året egne forslag om å skjerpe innsatsen mot organisert kriminalitet. Høyre har foreslått en egen, bredt anlagt politistudie for å se ting mye mer i en sammenheng. Høyre har utarbeidet en egen krimplan. Høyre har foreslått etablering av et eget CEOP-senter etter mønster fra England for å styrke og koordinere arbeidet mot overgrep mot barn via nettet, som også kan være organisert. Vi har foreslått en lang rekke tiltak for å bekjempe og forebygge ungdomskriminalitet. Vi har foreslått en kraftig styrking av barnevernet, både på regelverksside, kvalitetssiden og organisatorisk. Vi har foreslått en mengde tiltak for å redusere køene innen rus og psykiatri. Høyre er rett og slett mer opptatt av enkeltmennesker, og at de skal få respekt og ikke minst hjelp når de trenger det, fremfor å være systemreaksjonære. Derfor har vi også mer enn doblet tildelingene til frivillige og private organisasjoner som jobber med tilbakeføring av innsatte i norske fengsel, og følger opp i vårt alternative budsjett også i år. Slik Høyre oppfatter det, så driver det rødgrønne regimet regelrett seigpining og legger ned gode nisjetilbud når det gjelder det frivillige Norge, basert på ideologi, mens køene for hjelp samtidig øker. Det er det motsatte av å forebygge bedre. Ikke minst så foreslår Høyre ca. 300 millioner kroner mer til politiet for dette neste års budsjett, 200 millioner i fjor. Og vi mener at det må handles nå for at vi ikke skal miste alle de nyutdannede politifolkene, samtidig som politifolk kanskje slutter eller pensjonerer seg for tidlig. Vi vil ha 2000 flere politifolk innen 2015, rett og slett for det er nå vi har muligheten til å nå mål om økt bemanning i forhold til befolkningstall, befolkningsvekst og kriminalitetsbilde. I 2003 så begynte opptakene å øke på politiskolen, som de var for lave fordi statsrådens eget parti bommet på anslagene for hva som skulle komme ut av politireformen. De erfaringene er vi nødt til å trekke med oss når vi eventuelt nå skal omorganisere politidistriktene. I regjeringspartienes merknader så ser det ut som man ikke har lest budsjettene mellom 2003 til 2005, hvor altså de borgerlige partiene startet en opptrapping. Og det ser heller ikke ut til at de samme partiene har lest at man tok seg selv en pause etter at man kom i regjeringskontoret i 2005, og først fra 2007 fortsatte den opptrappingen som man startet. Så jeg synes alle skal ta inn over seg at man har visse deler av historien bak seg. Opptaket i dag er heldigvis dobbelt så høyt. Men spørsmålet nå er jo å sikre at disse får jobb i politiet, ikke utenfor, og at de blir i politiet lengst mulig. Og i det perspektivet så er ikke Høyre tilfreds med at Stortingets partier må bedrive en slags spørrekonkurranse uten fasit for å få vite hva som skal gå til IKT, og som vil sørge for at politidistriktene nok får bedre utstyr, men må finansiere dette med ikke ansette nyutdannede eller reelt sett kutte i bemanning i forhold til befolkningstall. Statsråden har erkjent på Stortingets talerstol at politidekningen er på 1,6 per 1000 innbygger, det samme som i 2005. TV 2-saken i helgen om kvinnen som ble utsatt for overgrep av legen sin, og som nå opplever at ressursmangel gjør at saken ikke får en avklaring etter uanstendig lang tid, viser noen av de prioritetsutfordringene som politiet kommer til å møte mer av, og befolkningen kommer ikke til å forstå det, når man samtidig fra regjeringens side at her har man gjennomgått tidenes løft.
Det derfor skuffende å se at statsråden leverer et kvartsides ikke-svar til komiteen i forhold til det forslaget Høyre har fremmet om en egen sak om IKT til behandling i Stortinget, slik at ikke det forblir en halvveis hemmelighet for det som tross alt den bevilgende myndighet. Alle Høyres forslag ville ha skapt et bedre, varmere og tryggere samfunn. Dessverre har alle gjennom året nærmest rutinemessig blitt nedstemt, det blir det sikkert her i dag også. Men jeg håper av erfaring at statsråden begår litt egen politisk vinningskriminalitet og stjeler litt politikk fra andre, og igjen fremmer gode forslag basert på andres forslag. For eksempel nå hvor man åpner for å kjøpe fengselsplasser i utlandet, noe Høyre har foreslått i flere år, men som regjeringen inntil nå nylig har hatt kjempestore prinsipielle motforestillinger mot. Uansett, velkommen etter og sett i gang. Høyre forventer også at det umiddelbart settes i gang et arbeid med å etablere egne avdelinger eller fengsler for utenlandske kriminelle, og ikke minst at vold mot offentlig tjenestemann forfølges på den måten det fortjener, også innen kriminalomsorgen. Det positivt at regjeringen gjør det Høyre foreslo i fjor, nemlig å øke opptaket på KRUS. Vi ser imidlertid at kriminalomsorgens ansatte fortsatt føler at de glemt. Da statsråden var opposisjonspolitiker, så var balanse i straffesakskjeden en av glansnumrene. Det ser ut til å bli litt glemt, da man før valget i fjor måtte avblåse en politikrise, og man kom på etterskudd, og vi ser nå at soneskøene igjen på vei opp. Høyre stiller spørsmål ved justissektorens evne til å planlegge helhetlig, og ikke bare stykkevis og delt. Og da viser jeg til at Høyre gjennom lengre tid har lagt fram forslag om langt bedre samordning og planlegging i hele justissektoren, og se ting i langt større sammenheng enn i dag. For det stort behov å se på evnen til å planlegge, gjennomføre innkjøp, gjennomføre rammeavtaler på tvers av de ulike delene av justissektoren. Også på vårt felt så burde man bruke folk som kan noe til det de kan, og ikke bare skryte av dem. For eksempel hvor flinke kvinnelige gründere men samtidig avvise bruk av den flinke kvinnelige gründeren fordi hun tilfeldigvis har private med seg. Jeg snakker da selvfølgelig igjen om Gena i Stavanger. For det ikke greit at flere politidistrikter melder om alt for sen analysetid, at kvaliteten ikke med sikkerhet på nivå med land vi burde sammenligne oss med. Høyre mer opptatt av voldtektsofrene enn å ri prinsipper i forhold til offentlig-privat. Og når statsråden plutselig i Dagbladet ble veldig bekymret for situasjonen ved RMI, så var det nesten at man ikke kunne tro at det var mulig, etter at den samme regjering i 5 år ikke har lagt 2 pinner i kors for å rydde opp. Kollega statsråd Aaslands svar i spørretimen nylig gir grunn til bekymring i forhold til gjennomføring av DNA-reformen, all den tid det kun inneholdt kjente toner om å stole på Universitetet i Oslo og så videre. Det jo nettopp det faktum at man har latt enkeltpersoner ved RMI diktere seg selv og landets parlament som har skapt problemene. Det problemet må tas ved roten, og det skjer bare ved at miljøet utsettes for konkurranse om kvalitet og rettssikkerhet. Og ikke får lov til å monopolisere sakkyndighet, og man bør begynne å se at det noen egeninteresser ute og går som langt overstiger det man indirekte legger til grunn versus Gena. I den sammenheng forslag nummer 23 fra Fremskrittspartiet har Høyre tenkt å støtte. Det var ikke sånn formulert da vi avga saken, men det har fått en form som nå korresponderer med de 2 bredt anlagte representantforslagene som Høyre har fremmet tidligere i 2006 og i fjor. I tillegg så ønsker vi å støtte forslag 14. Jeg tar opp Høyres forslag nummer 25, og så vil jeg gjøre oppmerksom på en inkurie i innstillingen. De siste 7 linjene på side 21, til og med hele side 22, Høyre med. Grunnen til at jeg sier det at de merknadene det opprinnelig jeg selv som har skrevet, og som saksforfatter så vil man selvfølgelig være med på egne merknader. Der det skjedde en inkurie, så det det Høyre og FrP som står sammen fra siste 7 linjer på side 21 til og med hele side 22. Da de nødvendige presiseringene og rettelsene gjort, og representanten André Oktay Dahl har tatt opp det forslaget han selv refererte til. Det blir replikkordskifte. Første replikant Akhtar Chaudhry. Deretter muligens Jan Bøhler. Chaudhry.
Elektronisk soning en gode for veldig mange mennesker. Mennesker som har begått småkriminalitet, ikke i utgangspunktet storkriminelle. Da slipper de å sitte sammen med de hardbakte kriminelle, eller andre mennesker som skal forberedes for å komme tilbake til samfunnet. Fremskrittspartiet ønsker å avvikle hele ordningen, har alltid vært imot det, og det en ærlig sak. Spørsmålet det ser ut til å være at det kan bli en regjering hvor FrP og Høyre sitter sammen og leder Justisdepartementet. Mitt spørsmål til Høyre hvem sin politikk på dette området skal gjelde? Det Høyre sin politikk, hvor elektronisk soning fortsatt en del av kriminalomsorg, eller FrP som ønsker å avskaffe det? André Oktay Dahl. Jeg synes det et fiffig spørsmål å få fra en representant fra et parti som vil ha 6-timersdag, som vil ha Norge ut av EØS og Norge ut av NATO, og som ville halvert BNP i Norge. Da synes jeg man har frekkhetens nådegave i forhold til å stille den type spørsmål, men jeg skal prøve å svare på det likevel. Høyre har en klar formening om at elektronisk soning skal reserveres til unge lovbrytere. Høyre er opptatt av et bredt borgerlig samarbeid hvor alle de borgerlige partiene har noe å si. Høyre har tenkt til å etablere en helt nødvendig ny borgerlig regjering, og jeg veldig opptatt av at Høyre og Fremskrittspartiet enige om ekstremt mye i justispolitikken, for eksempel å styrke politiet kraftig, for eksempel ikke ha en vassen asylpolitikk, ha en streng rettferdig asylpolitikk, stille mer krav, støtte frivillige, sørge for at flere blir tilbakeført til det norske samfunn. Det jeg stolt av, at man faktisk enig på borgerlig side, så synes jeg faktisk representanten ved SV bør gå litt grann i seg selv og se på hvor mye denne regjeringen som har flertall greier å levere, utover unødvendige overvåkningsforslag via for eksempel NAV. Presidenten vil påpeke at frekkhetens nådegave et uparlamentarisk uttrykk. Neste replikant Stine Renate Håheim. Deretter Jenny Klinge. Representanten Dahl har ved flere anledninger understreket viktigheten av balansen i straffesakskjeden, og har også flere ganger rettet kritikk mot regjeringen på det området. Da det jo interessant å se at Høyre i sitt alternative statsbudsjett gjør det samme som representanten Dahl flere ganger har kritisert regjeringen for, nemlig økning til politiet uten å følge opp med økning til kriminalomsorg og domstoler. Jeg får lyst til å spørre representanten Dahl, helheten i straffesakskjeden kun viktig når Høyre kan kritisere regjeringen, eller det at det ikke ble råd til å prioritere helheten når man nok en gang skulle prioritere massive skattelettelser til de som hadde mest fra før? Høyre veldig glad for at regjeringen følger opp Høyres forslag fra i fjor om å øke opptaket på krus. Det som trist at regjeringspartiene ikke har lyst til å forske på resultatene av hva som skjer i kriminalomsorgen, men har stemt ned forslag gang på gang. Det samme gjelder å få mer fokus på lederkompetanse og evaluere en del av de tiltakene som skjer. For problemet i dag jo at det brukes masse penger i kriminalomsorgen som man ikke vet hva man får igjen for. Det hovedproblemet. Så jeg synes det litt artig når kollegaen til representanten snakket om systemforbedringer. Det eneste systemforbedringen kan vise til var at man økte budsjettene litt. Høyre faktisk opptatt av at man bruker pengene på en lurere måte, at man evaluerer og ikke lar ting foregå i hemmelighet. Neste replikant Jenny Klinge, deretter Jan Bøhler. Klinge. Ja, gode president. Høyre har slått på stortromma når det gjelder å lave og satse på politiet. Denne stortromma var ikke hørbar da Høyre gikk fremst i korpset i Bondevik II-regjeringen. Uansett, det høres imponerende ut at Høyre og André Oktay Dahl lavet å øke bemanningen med 2000 polititjenestemenn innen 2015, all den tid regjeringspartiene holder tale om 2 polititjenestemenn per 1000 innbyggere innen 2020. Men det jeg lurer på hvordan Høyre har tenkt å få til dette her, når de ikke samtidig gjør framlegg om å øke opptaket på Politihøgskolen. For selv om alle uteksaminerte studenter får jobb, vil det parallelt med avgangen i politiet uansett ikke være tilstrekkelig med politiutdannede folk til å fylle alle disse stillingene. André Oktay Dahl.
Da anbefaler representanten å lese sine egne papir litt nøyere, for Høyre bygger faktisk på regjeringens egne anslag, men har helt andre forutsetninger i forhold til at man faktisk beholder folk mer i jobb. Det er derfor vi gjennom flere år har foreslått egne seniortiltak, at man sørger for at folk står lenger i jobb, og ikke minst at man ansetter nå, da de høye opptakene som vi alle står sammen om. Og ellers så vil jeg bare utfordre tilbake. Det står altså i Statistisk sentralbyrås siste tall at politidekningen er på 1,6, det samme som var i 2005. Og så synes jeg det er på tide da at man kanskje tar inn over seg at man er på etterskudd og faktisk heller burde støtte Høyre og FrPs forslag om påplussinger, sånn at vi får boostet det tallet på politidekning som vi alle er enige om. Neste og siste replikant, Jan Bøhler. Bøhler. Ja, jeg synes et presumptivt seriøst parti som Høyre bør gi Stortinget et bedre svar på hvordan man skal greie de 2000 flere enn det som forutsettes i bemanningsrapporten innen 2015. Altså i dag så behandler vi jo et budsjett hvor Høyre sier seg enig i opptaket i 2011, altså 720 flere på Politihøgskolen. Det vil si at det tar jo 3 år å utdanne seg der, sånn at til 2014 så har vi samme utgangspunkt, antallet som går ut fra Politihøgskolen, antall som kan tas inn i politiet. Så sier representanten Dahl og Høyre i budsjettinnstillingen at de likevel i 2015 skal 2000 flere enn regjeringspartiene. Da må man jo kunne sannsynliggjøre hva man da skal gjøre for noe eksplosivt med opptaket i 2012. For man har bare perioden da, det opptaket i 2012 for å gjøre noe hvor mange man har i 2015. Hva eksplosivt man skal gjøre med opptaket i 2012, for å få til 2000 flere i 2015. Det holder ikke da bare vise at man vil jobbe noe bedre med pensjonering av politi og så videre. Det er ikke noe troverdig at det skal gi 2000 flere. Jeg synes det hadde vært litt kledelig at regjeringspartiene tok selvkritikk på at det faktisk politidekningen i 2010 er nøyaktig den samme som den var i 2005, og ikke avviser at vi er nødt til å kompensere for IKT-investeringene ved å bevilge tilsvarende sånn at det ikke trekkes ut fra driftsbudsjettene. Vi bygger på regjeringens egne anslag, men har egne seniortiltak, beholder folk flere lenger i jobb og sørger for nyansettelser. Jeg synes man skal faktisk begynne å svare selv på hvorfor man ennå ikke har greid å øke politidekning i forhold til befolkningen. Det er faktisk sånn at representanten Bøhler representerer flertallet, har gjort det i 5 år. Kanskje på tide at noen andre slipper til, sånn at man kan begynne å gjennomføre det som hele Stortinget er enige om.